miste alle følgerne eller miste alle vennene? Oi. herregud. Ekte, altså, så klart vil jeg miste følgerne mine. Miste alle følgerne? Jeg hadde jo aldri valgt jobben min foran venner. Trist, hvis noen svarer noe annet, så synes jeg synd på dem. Jeg hadde sikkert fått meg en annen jobb et sted, så jeg hadde heller beholdt vennene mine. Hva hadde du jobbet med da? Jeg vet ikke. Politi. Kun reise til Dubai, eller aldri reise ut av Norge? Aldri reise ut av Norge? Bare vært i Norge, fordi Dubai synes jeg er fucka sted. Jeg har aldri vært i Dubai. Jeg har egentlig ikke så lyst til å dra til Dubai. Men jeg vil jo ikke være i Norge for resten av livet, så måtte jeg vel sikkert dra til Dubai da. Aldri reise ut av Norge? Nei, helt ærlig så tror jeg at jeg hadde dratt til Dubai og aldri lagt ut at jeg har vært der. Aldri mer TV eller aldri mer spons? Den er vanskelig da. Aldri mer spons? Nei, jeg vet ikke. Ja, da kunne jeg ikke jobbe med det her, så aldri mer på TV da. Faktisk er jeg en av få bloggere som blir veldig lite sponset. Så lett fjerner jeg spons, fordi jeg er egentlig fattig som faen. Aldri mer spons, for TV er gøy, og man tjener jo penger på det også. Og det er jo morsomt å drive med TV. Ja, TV.